Kjolen bare hjemme. Nei. Ja, du må si at jeg skuffet ut med noe sånt, ikke får min tvil på deg. Ja, jeg vet. Du ble jeg i går. Faen, jeg er utstrekk fra meg. Jeg er dårlig. Ok, hva faen du har gjort? Jeg har ikke sett dame før engang. Ok, jeg var så seg etter i går, og du husker ikke en drit. Det var faen ikke jævla kadaver her. Ok, hva skal vi gjøre? Vi fikser dette. Vi fikser det. Først tror jeg det er viktig her med vaskegolv med klor og salmiak og alt som faen finner. Som om jeg og jeg... Det er pæren din. Slutt å faen her, Brynman. Og slutt å stemme de fucking spantene og sette deg ned og stresse meg. Okay. Ja, så rappen er inn i plastikfolie og to svarte søppelsekker over der igjen. Ok, den folien kan du kanskje fikse. Du vet at jeg ikke takler det. Bare vær glad for å gjøre det her for deg. Hvem annen som hadde gjort noe så sinnssykt for deg. Hva er det for noe? Tilfellet hva skal se oss. Ja, ja, det er ikke dumt det. Det må komme så gå snart, tror jeg. Det begynner å bli mørkt. Det er jo fint. Det blir med å få hodet opp i påsene. Hei, hei. Skal du pente? Ja, jeg tenkte det. Ja, det var en del penger i den sekken. Jeg kom med noen rene klær til deg, Kekse, men jeg klarer å låse meg inn selv. Ok, takk skal du ha. Snakkes i morgen, da. Bare forsiktig. Hva? For ingen som har sagt, du vasker dine klær også. Så har du synket ut, og det er flasker som er fylt opp med vann. Hva er kjekke jenta da? Hva du mener kjekke jenta? Jeg får bare være glad det her over, og legge dette bak oss. Thank you.
heard you rest among children, and they rest among you. Five hundred brushes, but not one of them can paint your life blue.